15.–20. mars arrangeres Krimfestivalen, og i år kommer forfatterne hjem til deg på krimfestivalen.no. Jeg vet ikke om jeg rekker å klippe meg før den tid, men jeg kommer til å være der. Hva med deg? I'm coming. I'll be there. Vi kommer. Jeg kommer. I'm coming. I'm coming. I'm coming to the Crime Festival. I hope you are too, because it's going to be amazing. Så hvis det var noen som ikke fikk med seg det i stad, så er det altså krimfestivalen.no 18.–20. mars.